Sätt sjömän, sätt sjömän. Det trängs i kulingar, skuta för juling av storm och sjö. Kamp och fart blir daglig bröd. Ivar stormar han lyge, stönor han singer. Sätt sjömän, sätt sjömän. Det trängs i hamna var gang vi får famna vår full aj tjej. Som vill dra oss fra bilens väg. Här med till alltså sjöbäg. Arve Opsahl ble født i Oslo i 1921. Han har vært båtfrelst i alle år, og her er vi ombord i hans stolthet Caroline 4. 15 år gammel begynte Arve Opsahl som konfektgutt. Slik fikk han kontakt med teatermiljøet. Hvordan avanserte du fra å være sjokoladegutt til å stå på scenen? Ja, en litt rar historie kanskje. Jeg var sjokoladegutt mens jeg gikk på middelskolen, og det var slutt, så begynte jeg å arbeide. Og så gikk jeg handelsskolen om kvelden, og så, og det var slutt, så begynte jeg på studentenes friundervisning, for jeg ville gjerne lære noe mer. Og der oppdaget jeg at jeg hadde vært på Chat Noir, og da var jeg liksom stjerne. De hadde en teatersirkel da, som de skulle ha med, og jeg sa ja, ja. Så skrev de da en vise til meg som het Konfekt. Så hadde vi offentlig fremføring, og så endte det med at jeg ble engasjert til noe som het Skala-revyen, som hadde premiere 2. januar 1942 i Arbeiderforeningen i Trondheim. Hva var det du kalte deg for noe i perioden i Trondheim? Ja, jeg hadde en gammel tante som ikke likte at jeg skulle bli skuespiller og ville ikke ha ødelagt navnet Opsahl, så jeg var nødt til å kalle meg noe annet. Jeg kalte meg rett og slett for komikeren Theobald. Jeg en liten pike kjenner i et bakeri. Hun er blitt mitt svermeri og ideal. Ja, hun har lovet meg at jeg i fremtiden skal bli hennes sjokoladeprins og så gemal. Konfekt, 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 konfekt. Til hennes hår er av det lekkerste som jeg har sett. Konfekt, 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 konfekt. Hennes kaker i er også blitt min livrett på. Hennes munn er som det beste man kan bake. Og på den har jeg iblant fått lov å smake. Konfekt, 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 konfekt. Ja, hun er alle tiders lekkerste konfekt. Senere fikk du stor suksess med sjømannsviser og ikke minst sketsjen i marinen. Hvordan ble det maritime ditt varemerke? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si om det, men jeg var på turné, blant annet sammen med Magnus Samuelsen, som jo var eksponent for sjømannsviser. Og da han ga seg, så var det liksom ingen som tok det opp, og så ble det til at jeg syntes det var litt moro. Jeg følte tilknytning til sjøen da, på mange måter, og så ble det til at jeg da plukket frem en masse sjømannsviser og begynte å lansere det. Så senere ble det sketsjen i marinen? Ja. Det var jo Bjørn Sand som skrev den første da, og jeg syntes den var så morsom, og spurte om jeg kunne få lov til å bruke den, og så sa han, ja, det var helt i orden det. Og så ble det en masse utgaver av det i radioen, og så overtok det Otto Nilsen som skrev de siste, og så reiste vi i 1960 til Liseberg med Chat Noir-revyen, og da var det å finne frem gamle gode nummer, og da tok jeg frem igjen marinen. Og det ble jo en kjempesuksess i Sverige. Jeg er jo like godt kjent i Sverige som i Norge, men i Sverige er jo kjent som han med flikkorna i Lissabon. Og vi har vært ute på tokt også. Ja, vi var helt nede i Portugal. Da vi kom til Lissabon da, så skulle vi få landlov. Nå må du være forsiktig da, sa kaptein til meg. Du må passe deg for jentene, sa han. Jeg skal si deg en ting, gutten min, sa han, at jentene her i Lissabon, de har ikke noe mer å fare med dem enn jentene hjemme i Oslo her. Nei, jeg vet det, sa jeg, men det de har dem jo her i Lissabon, sa jeg. Og da vi kom tilbake til båten, så spurte kaptein hvordan jeg hadde hatt det. Veldig moro, sa jeg. Kokken fikk juling. Han ble overfalt av 6 stykker rett opp i gata her. Men jøssen av, sa kaptein, sto du bare og så på det, sa han, og så hjalp du ikke til. Nei, det var ikke nødvendig det, sa jeg. De greide en døm 6. Og på veien hjemover, da lærte vi navigering. Det var kaptein som lærte oss det. Da vi hadde hatt prøve, så fikk jeg 6 i karakter, ja. Ja, jeg sa til kaptein, ja, de er dårlig gjort det, kaptein, sa jeg, at de er på 6 i karakter. For det fortjener jeg ikke, sa jeg. Nei, jeg er enig i det, sa han, men det er den dårligste karakteren vi har, det, sa han.
Men nå skal du få lov til å prøve å løse en oppgave til, du sa du kan ta sekstanten, og så kan du regne ut posisjonen vår akkurat nå. Og ja, jeg regnet sto, og så sa jeg, kaptein sa jeg har en sjette sans jeg, når det gjelder posisjoner. Ja, det ble hyggelig det, sa kaptein, for jeg har ikke merket noe til dem fem andre, sa han. Men hvor er vi nå da, sa han? Jo, nå sa jeg så nå. Nå er vi på 66 grader, og 16 minutter, og 10 sekunder nordlig bredde, og 10 minutter, 12, det er 10 grader, 12 minutter og 6 sekunder østlig lengde, sa jeg. Og da tok kaptein av seg lua. Du må ta deg lua, du, sa han. Hvorfor skal jeg ta meg lua, sa jeg? Jo, sa han, etter dine beregninger så befinner vi oss nå midt inne i Trondheims domkjerke, sa han. Så jeg fikk ingen eksamen, jeg. Men da vi kom tilbake til Oslo, så fikk jeg den første vakta mens båten lå ved brygga. Og da jeg fikk avløsning, spurte kaptein om jeg hadde noe å rapportere. Ja, så her står det en død mann nede på kaja, sa jeg. Står det en død mann nede på kaja, sa han? Ja, sa jeg, har sånt og sett på han ute i hele vakta, sa jeg. Han har ikke rørt seg på 4 timer. Ja, men han bør ikke være død for det, sa kaptein. Han kan være kommunarbeider, sa han. Ja, men det måtte jo være en fin jobb for meg, det tenkte jeg. Og da jeg fikk permisjon, da, så gikk jeg til marinelegen for å bli fritatt. Vær så god neste, sa han. Vær så god neste, skreiken, vi rakk å komme innenfor døra en gang. Hører du dårlig, skreiken? Å nei, da, sa jeg. Det er ikke mer enn en uke siden jeg hørte fra onkeren min borte i Amerika, sa jeg. Så det er ikke noe øra det er gærlig med meg, det er øya. Men de undersøker ikke øya på folk i marinen lenger nå. De bare teller dem. Du har mange ganger spilt full mann på scenen, og like mange ganger har du vel fått spørsmål om hvordan du som avholdsmann kan spille full på en så troverdig måte. Jeg har en litt rar historie bak det der, for jeg er jo ikke avholdsmann, og jeg har prøvd jo i alle intervjuer og alle samtaler fortalt, men jeg er like fortsatt avholdsmann, og det ligger altså en historie bak, og det er at Otto Nilsen, han var med i et program og skulle få lov å velge seg et nummer, da, en reprise. Og så valgte han en fyllesketch som vi spilte på Chat Noir. Og da sa han, og legg merke til hendene til Arve Oppsal, det er utrolig at en mann som er avholdsmann kan spille så full. Og siden det så har jeg vært Norges helt offisielle avholdsmann. Det eneste drawbacket ved det er jo at jeg blir jo aldri bydd noe. Og det er jo litt trist når han ikke er avholdsmann, men måteholdsmann vil jeg vel heller kunne si at jeg er. Ja, det er fine! Jeg snakker til dem og hører, ja, snakker, ja, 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 ja. Altså, nå må vi ta dette her helt matematisk, ikke sant? Altså, whisky inneholder 48%, det er enig. Ja, det er enig. Og så må vi finne promillen. Og da flytter vi bare 0,2 plasser, altså 0,48, altså. Nei, dømt den der applaus. Du vet jo at det er 0,5 promille bare i en øl og en dram, ikke sant? Ja, men hva er det som har snakket om øl og dram her, da? Det er Hannibal. Det er Hannibal. Har vel du servert noe øl og dram her? Det foresvever meg... Nei. Nei, altså, Antoine, kom igjen! Diligensen står klar! Nei, det er rolig nå, Bøy! Det var veldig forsiktig! Du har jo blitt drept og allting, så det er greien der, jo. Nei, jeg sinner meg. Hør litt til deg, det var fornuft da. Hva gjør du hvis det blir kontroll da, Brøven? Kontroll? Ja, men dere, i tilfelle kontroll, så kunne dere jo la meg snakke. Det, jo mer jeg ser på deg, jo mer det forekommer med at det er best at du holder kjeft. Ja, altså, politi, bare greipbønder og pappskaller i hele bølingen. Her skal vi se på gutten også, som har alt i orden. Se nå, Døving, og kan se. Her er også selvdysa. Her er sertifikat, ikke sant? Det er i orden, ikke sant? Og så vannkartet. Ja. Og så kamfer og... Ja, og så justert lys på bilen. Og så munntolen. Hei,
banken i ryggen her, gitt. Han mister jo hele pusten her bort. Nei, har du sett noe? Prøv å slappe av litt. Hva er nummeret til Sankasauen? Det er 4, Robert! Det er 2 gutter! Gutter! I følge siste rapport så skjedde 7% av alle trafikkuhell i fjor under innflytelse av alkohol. Ja, akkurat, ja! Nemlig! Nei, ja, ikke pek. Det vil si det samme som at 93% av alle trafikkuhell, det skjer når folk kjører i edru tilstand. Hva er det verste du gjør på scenen? Ja, det er et lett spørsmål å svare på, Gitt. Det er å stå og slite med en dårlig tekst for det første, og for annet å spille kvinnfolk. Hvorfor liker du ikke det? Nei, jeg synes at kvinnfolk skal så være kvinnfolk og mannfolk for å være mannfolk. I 16 årene du var ansatt på Oslo Nye Teater, var du med i flere såkalt seriøse stykker. Hvorfor gikk du tilbake til revyscenen? Ja, jeg synes 16 år på Oslo Nye var nok. Jeg lengtet i grunnen tilbake til revy. Jeg er jo en utpreget revyskuespiller, men fikk lov til å gjøre masse morsomme oppgaver naturligvis på Oslo Nye. Og når Frøland da en dag kom og spurte om jeg ville være med han på Chat Noir, så sa jeg, jo, det kunne kanskje være moro det. Så sa han, ja, jeg har leiter, jeg skjønner, sa han, og nå vil jeg så gjerne engasjere deg, men jeg må si med en gang at jeg har ikke 5 øre. Da sa jeg at, ja, 5 øre, det har du vel? Ja, sa han, det har jeg. Ja, sa jeg, da sier vi at det er i orden, og så blir jeg med deg på Chat Noir. Siden har jeg jo hatt et fruktbart og veldig godt samarbeid med Frøland. En annerledes og litt alvorlig revytekst er Kinamannen, og hva skjedde da du framførte den monologen på TV? Ja, nå tenker vel du Kinamann, ja. Jo, det som skjedde, det var at hva som enn skjedde i verden, så ble en ny kineser født. Og så var det plutselig en, da, jeg skal ikke nevne navn, som skrev et stort innlegg i avisen og sa at det var en skikane overfor Kina, og at vi i Norge, vi burde da be kineserne om unnskyldning for den teksten jeg hadde fremført. Nå synes jeg ikke selv det var så ille. Det er klart det er vel farven du tenker og øynene du ser med som avgjør det. Det finnes så mange ønsker og krav i vår talløse flokk. Mitt land er som kjent meget stort, men spørsmålet er stort nok. Jeg vet at de nødig vil tenke på dette. Fortsett med det. Tenk heller på biler, hus og klær, ferier, lønn og suksess. For når du stinn efter middagen inntar din soffa for å slimre så søtt, mens din statsminister forklarer at framgangen fortsetter sikkert og støtt. Nettopp da blir en ny kineser født. Han trenger så lite, noen slagord, en bolle med ris for å innta sin plass i det gule paradis.
Men naturligvis, det er mangel på ris. Og til ære for Mao Zedong, kan hende han dør ganske ung, simpelthen fordi han er nødt. Men nettopp da blir en ny kineser født. Du klamrer deg til den russiske sentens om en varig og fredelig sameksistens. Du er glad når de nekter oss våpen og mat. Ah, de store kineser for en russisk salat. Men hver gang Russland smiler mot vest, hver gang det vedtas et fredsmanifest, og hver gang statsmenn møtes og setter seg bak dynger av papir for fredens sak, hver gang de lager et nytt håpets gløtt, nettopp da blir en ny kineser født. Det er nok for oss. Vi kommer ikke til å trenge mer. Bare mens jeg har stått her, er vi blitt minst 1000 flere. Du har medvirket i over 50 spillefilmer, Arve, og i dag er de 13 Olsen-bandefilmene mest kjent. Er det filmer som betyr noe spesielt for deg? Ja, det er klart det. Jeg er veldig stolt og jeg er veldig imponert over at vi har greid å lave 13 filmer over samme tema, og alle har blitt like stor publikumssuksess. Olsenbanden-filmen inneholder mange action-scener, men opplevde du noe dramatikk under innspillingene? Ja, masse. Vi hadde jo ikke noen som het stuntman eller noe sånt. Jeg husker spesielt en gang vi sto under en bilpresse som presset biler flate, og vi bare skulle gå et skritt frem da, og sto under han der, og der satt han som eide gården og pressa og biloppholdninga, og skulle slippe denne her på et signal. Og du vet, det er en prosedyre når du tar film, og det er først kamera, kamera går, lyd går, klapper, vær så god. Men med en gang han sa kamera, så var det bikkje som sto bak låven som begynte å ule. Så sa han, stopp. Så sa han til han som eide gården, du får stikke tilbake, så får bikkja til å være rolig, altså. For du kan ikke ha det. Nei da, så ruslet han og brukte forferdelig kjeft. Kom tilbake, så var det om igjen av kamera og bikkja. Og mann bak og sånn. Og det gjentok seg gang på gang, og til slutt så sa regissøren at nei, hvis ikke du kan få den bikkja til å holde kjeft nå, så får vi bare avbryte alt sammen, så får vi reise hjem. Ja vel, sa mann. Så gikk den og hentet haglegevær, og så gikk den bak loven, så skjøyt den bikkja, så kom den fram, så sånn, ja, sånn, nå er det i hvert fall stille. Og da var det Sverre Holm som sto sammen med oss under pressa, og sa, han får ikke lov til å slippe den, han, for det er ikke tale om. Og da sa Karsten Blyring, at det er pyse. Det er klart at vi blir jo stående med hu over, for det er jo en bil som blir flat også. Og det hjalp ikke, han fikk ikke lov til å slippe det. Så til slutt da, så fikk vi noe tatt det. Hold opp, Egon. Du er all right. Nei, jeg er ikke all right. Ikke bestandig. Jeg mister hun og kaller det for pappskaller og hengerumper, og dere er ikke, ikke lusende amatører eller en diskvatt heller. Og dere er ikke feige bikkjevalper og dumme hønsehjerner, for dere er venner mine. Dere er dristige, tappere, edle, storsinnet, intelligente. Ja, men Egon da. Det er alt for mye. Jeg ikke taler om. Jeg vet jo at jeg snakker ofte en masse tull. Av og til så er jeg litt redd. Jeg vet jo at jeg av og til kan være en ordentlig tås. Nei, det er du ikke. Jo da, det er jeg det. Nei, det er du ikke. Jo da, ja, det er jeg det. Ålreit, så sier vi det da. Men jeg har mine feil, jeg jo. Nei, det har du ikke. Jo da, det har jeg. Nei, men om du har, Egon. Ålreit, så sier vi det da. Er vi venner igjen nå? Ja, og så følger vi planen til Egon, va? Ja, og hvis vi bare står sammen, en for alle for en, så er det ingen som kan få hak på oss. Nei. Da følger vi samme plan i morgen. Ja. Jeg fikser flybilletter, og du sørger for kjæra. Ja, det er i orden. Fylt og klart, da. Og Kjell sørger for Valborg. Ja, ja. Alt i orden. Takka og klar. Ålreit. Så setter vi i gang. Ja.
Det har gått med noen kilo dynamitt i de 13 Olsenbande-filmene. Hvordan føles det å stå midt oppe i en sprengningsscene? Jo da, det er ganske dramatisk, men når du er og jobber sammen med en mann som Karsten Byring, så er det liksom ikke så vanskelig. For det første synes jeg han er den morsomste i hele Olsenbanden, han og Auda. Og så har han, Karsten, en fantastisk, herlig, avvepnende replikk, bestandig. Vi skulle ha en svær sprengningsscene oppe i Sørkedalen, på et sånt, hvor de støpte svære rør og greier. Men lenger oppe i Sørkedalen så holdt Wesenlund og Harald Sten på å filme en gammeldass som skulle sprenges. Harald gikk inn i den gammeldassen da, så låste de kamera, og så gikk han ut, og så skulle de da sprenge hele doen, liksom med han i. Og da var det akkurat det samme som har skjedd tidligere. Han skytebassen satt langt opp i skauen, og med det samme ble sagt kamera, så trøkket han, og så gikk dassen til værs. Og uten et bilde. Og så måtte de jo til byen da, få tak i nye materialer, for å bare flise det. Og da passerte de oss, som satt inne i en svær tunnel med masse dynamitt på alle kanter, og lo seg her da, og fortalte hva som hadde hendt dem, og da var det Karsten Byring sa, hvor sitter skytebassen vår? Jo, han sitter nå oppe i skauen. Kan jeg få snakke med han? Ja da, det var helt fornøyd. Skytebasen kom ned, og så sa Karsten, jeg vil bare gjøre oppmerksom på en ting. Gi faen i hva de sier for noe. For du skjønner det at, ikke bryr han det, men legg merke til meg. Jeg er siste mann som kommer ut av den tunnelen, og hvis du lar sprengningen gå før jeg er kommet ut, så blir det ikke noe omtak. Takk skal du ha, takk skal du ha. Og det skjedde, det mannen han stolte på Karsten, og da Karsten var ute av tunnelen, så smalt og gikk det vers. Så har du bare Karsten på laget, så er det ingen fare. Under innspillingen av Olsenbandens siste bedrifter opplevde du mer dramatikk. Ja, dramatikk og dramatikk, det er klart en gang ler av det i eftertid, men mens det skjer, så er det jo ikke så veldig moro mange ganger, for vi hadde et opptak i Oslofjorden her, hvor jeg skulle heises ned i kran i sjøen og bunnet bakbunnen, støpt en svær dunk rundt beina, og det var i april måned, og vi måtte vente liksom til sola hadde tatt den lille iskorpa som lå. Så var det da under vann da, og så opp på land, og der kom både Karsten og Sverre løpende, og så hadde en lang monolog, og det skulle avsluttes da med at Karsten bare skulle åpne denne uunnværlige veska si, og si at her er skoa din Egon, men de kom aldri, og så var det å gjøre det om igjen da. Og til slutt så var jeg så sint, så sa jeg til Karsten, men faen i helvete, du må ikke åpne den veska og si, her er skoa din Egon. Så sa han, jeg er ikke skomaker, jeg er skuespiller, sa han. Og da har du altså tapt, for du kan ikke svare igjen på det, altså. Men det er klart, det er morsomt i eftertid, men det var ikke så moro akkurat da det skjedde. Thank you.
Rolig nå, boss. Diamantene ligger klare. Alt er på fløyel. Her er det lille ekornet ditt. Ekorn? Har du rablet på det? Gudskjelov, du er normal igjen. Normal? Er du gæren? Ja, Egon. Det er jo skoene dine, Egon. Jeg er sikker på at det er mange som nå lurer på om det ikke snart kommer en ny Olsen-bandefilm. Kan du love noe? Jeg stilte et veldig vanskelig spørsmål, Gitt, fordi at jeg vet ikke. Det er jo blitt sånn at vi som er med og deltar i Olsenbanden, jeg har inntrykk av at vi er de siste som får greie på om det blir noe eller ikke. Tilbake til Oslo Nye, hvor du også en gang spilte revy, og hvordan ble den til? Ja, det stemmer det. Vi gjorde en revy under Toralf Maugstads tid som sjef. Og den revyen, der var det vanskelig med forfattere. Vi måtte lave teamwork, som det heter, og vi hadde så lyst til å gjøre en restaurantsketch, blant annet. Og så ble vi sittende og fortelle om hva som hendte på restaurant, hva som har hendt på restaurant, hva man har sett, hva man har gjort og sånn. Og det endte med at det ble verdens morsomste restaurantsett, synes jeg personlig, og jeg har sett mange og vært med i mange. Og der var god gammeldags restaurant med dameorkester, og en masse morsomme mennesker med. Hør på den musikken da! Her har vi bestilt en hel trio, og så kommer det bare tre stykker. Det er skandal! Jeg sa det til kelleren, ja. Det trengs ingen roser i dag. I dag kan de dekke til én. I kveld skal jeg være alene. Jeg sa det at oppvarter, ta vekk en kuvert fra mitt bord. I kveld skal jeg være alene. Vær så god, det er vinkortet. Takk. Jeg kan få en flaske nummer tre. Den har vi dessverre ikke, men ta nummer fire. De der med dokk, det er en god vin, det. Nei, da skal jeg heller få en flaske nummer seks. Seks har vi dessverre heller ikke, men ta nummer fire. Det er en med dokk, det er en god vin, det. En flaske nummer åtte, takk. Det skal bli på momangen. Noen som skrek? Ja da. Hvem var det? Det var dem det, Pedersen. Nei, bare sitt ned i. Så skal jeg hente litt buljong til dem, jeg. Så blir nok alt bra, skal du se. Vær så god. Penner, jeg ba om en flaske nummer åtte. For å være helt ærlig, så har vi bare nummer fire, men det er en meddokk, det er en god vin, det. Skal jeg få betale? Ja, hjertens gjerne. Det blir 13,50, takk. 50, takk skal du ha. Takk, det stemmer det. Nufstad! Du, Nufstad, jeg lurer på om jeg ikke skulle få en halv pils. En halv pils? Jo, hjertens gjerne. Skal jeg få betale? Ja, det blir 13,50, takk. Takk skal de ha. Takk, det stemmer det. Ja, så får vi håpe de behaller denne buljongen da, Pedersen. Nilsa, det må være noe som går. Ja, det går mye av det. Det er gjester her oppå.
Hei, god dag, frøken Jensen. Hyggelig å se dem. Men far meg, så godt de holder dem. Ja, de holder dem godt, de. Sjelden å se jenter som holder seg så godt. Vær så god, det er pilsen deres. Trengs ingen roser i dag, Nufsa. Da var det godt at jeg dekket bare til en, da. Fy søren, litt ålert det var. Flytta, løp flytta. Kan vi få se på et spisekart? Det er ikke mitt bord. Hvem er det sitt da? Tror du jeg vil sladre? Vi har i løpet av programmet sett deg i utallige rolleskikkelser, og helt til slutt skal vi se deg som en syngende og barnekjær gast. Men hvordan er privatperson Arve Opsahl? Ja, hva skal jeg si? Rent privat så tror jeg er veldig kjedelig. Og jeg er ikke noe selskapsmenneske. Jeg har ventet meg til å være observatør i et hvert selskap, for jeg lever jo av å fremstille mennesker. Og det er utrolig hvor mange morsomme mennesker og hvor mange originale mennesker det finnes som du kan ikke parodiere bare, men fremstille siden og ha veldig mye glede av. Du ble pensjonist i mai år, men det betyr forhåpentligvis ikke at du har tenkt å gå i opplag? Nei, det har ikke det. Jeg er av den oppfatningen at hvis du gir opp og setter deg ned foran TV-en, i stedet for å ha en hobby eller for eksempel være i full virksomhet, så tror jeg du visner i løpet av kort tid. Jeg har ikke tenkt å visne, jeg har tenkt å holde på. I mange år, hvis bare helsa holder. Humør er ingenting i veien med. Han skjønner de kan ikke ta fra dere barnehaven. Hesten traver, fuglene svever, du og jeg kan gå. Men en skute trenger en skvett med vann den kan flyte på. Der det er vann er det båter, jobber og flåter, skøyter og skjetter og skiv. Der seiles Stina til Kina land, der ligger Olga fra Holmestrand og tøpper. Frida er lang og flat, damper i Kattegatt. Skippen er baker, lasten er kaker, mitt. Oppi der sitter du. Der det er vann, er det båter, joller og flåter, skøyter og skitter og skir. Vi må få satt alle kluter til. Der ligger sjørøven sorte bill og lurer. Skuta er lang og flat, lang og flat. Herjer i Kattegatt, Kattegatt. Lasta er full av penger og gull. Og mitt oppi der sitter du. Ut i ørnen lapper kamelen og blant skogens trær passer bamsen, du og jeg vugger heller på bølgen her. Der det er vann er det båter, joller og flåter, skøyter og skjetter og skiv. Kom deg ombord, vi skal legge fra. Nå skal vi dra til Amerika, heis flagge. Skuta er lang og flat, lang og flat. Vugger i Kattegatt, Kattegatt. Skippen er maker, lass.